Ukraina har for første gang skutt ned en russisk kamikaze-drone med et av deres hybride luftvernsystem, kjent som Frankensam. Det opplyser den ukrainske ministeren for strategiske industrier, Oleksandr Kamysjin, 17. januar. В цьому плані Франкенсем – це хороший приклад того, як ми приходимо, беремо старі радянські системи і інтегруємо їх під західні ракети. Коли ми беремо старий радянський комплекс і інтегруємо в нього пускову установку від західного комплексу. Frankensam-prosjektet ble først omtalt i oktober 2023 og er et samarbeid mellom Pentagon og Ukraina. Ettersom USA går tom for godkjent finansiering til Ukraina, og Ukraina sårt trenger flere luftforsvarssystemer, har de måttet ty til kreative løsninger for å forsyne ukrainerne med nødvendig utstyr. Navnet Frankensam er en kombinasjon av Frankensteins monster og akronymet for Surface-to-Air Missiles, som på norsk er luftvernmissiler. Frankensam-systemene kan være forskjellige, men kan blant annet bestå av et sovjetisk Buk-M1 luftvernsystem med en utskytningsrampe som kan skyte amerikanske RIM-7-missiler, eller sovjetiske radarsystemer med Patriot-missiler. På Ukrains side har man jo alltid vært veldig flink til å finne, skal vi si sånn, det vi i Norge kaller en Reodor Felgen-løsning som fungerer. Slik at man har altså med en relativt liten investering, fått en del operative luftvernsystemer som har vist seg ganske effektive mot i hvert fall forholdsvis enkle droner, sånn som de iranske som jo Russland sender ganske mange av.